Ja, det er skikkelig bra. Han filmer, han lurer på om dere har gjort noe feil enda i dag. Det gjør ikke feil, Lek. Nils tar jo kasino han nå. Nei, jeg tenkte at etter neste år, eller så fort jeg får penger, skal jeg tenke at jeg skal bygge liksom glassfasade ut her. Som hit omtrent, liksom, sånn så jeg får litt fancy, fint inngangsparti, og så bygge ganske fint sånn kontorlokaler og likt, da. Så det blir litt sånn representabelt. Tenk, skal bygge litt sånn fancy kontorlokal-greier her. Noen investeringer. Jævlig god til å kjøpe ting. Det er viktig å kjøpe først, for det er jævlig artig. Det er litt som kjæringer, ikke sant? Er det tilbud, så har du nesten spart penger. Hva dumt er ikke det, liksom? Hei, vet du, faen, ja, det dreier på, dreier på, dreier på. Før så var det liksom, men det, nå, jeg vet ikke, men det, jeg har jo økning da. Fjor så omsatte for 12,6 millioner, og i år så... Hallo. Det er liksom økt med noen millioner hvert år da. 2-3 millioner hvert år. Til fjor så ble det 12,6, og i år så har vi da passert 16 som nå, så det er bra økning da. Her kommer det 500 kvadrat med marsjneringsverste og marsjneringsverste liksom, og slangeverste skal vi ha nede her, og bolter og reoler og få system på ting liksom, for jeg er litt, vi har litt å gå på å få ordentlig system liksom, sånn, trenger du noe så bare bang på liksom, og bestillingsrutiner og liksom, det er innenfor. Her er saglinjen min da, som kommer til det nye lagret. Skal bare inn og så bare, kappestål bare inn. Har du et dyr strøm der du bor nå, eller? Så ikke lade altså batterien en gang. Han verktøymakeren har bestilt seg en ny sånn CNC, sånn datastyrt, ganske stor sånn datastyrt dreibenksak, som han får. Og det er jo noe vi må satse mer på, da, sånn CNC-styrt utstyr og CAD-tegning og liksom satse på det, men da er vi avhengig av litt folk til å drive med, da, for nå i dag så er det én verktøymaker, og oppdragsmengden er bare på tur oppover. Så da må vi prøve å få det, og da bygger vi 500 kvadrat av det her nå, og da er vi skodd for fremtiden, liksom. Her er denne vidunderlige stålrollen min, med 140 posisjoner. Fy faen, blir det fint. Se. Nå står den opp ned nå, så blir det 140 posisjoner. Det er som jeg sier, at dette er det best of the best på Top Gun. Dette er akkurat som på Top Gun. Hvis du setter deg på nævene din, et kvarter, og så logger inn på nettbanken, så føles det som det er noen andre som betaler regningen dine. Det så du ikke komme her. Du trodde det var noe annet jeg skulle si, da. We are living convoy, rocking through the night. We are living convoy, it's a beautiful sight.